Ibsen var ikke feilfri. Grieg fikk barn med si kusine. Preussen hadde diabetes, men vi elsket han for det. Hamsun var en nazi, Fridtjof Nansen var en blottar. Kong Olav ryka som et svin, og titten tei var lagd av tre. Ja, du kan gjøre alt som du ønsker. Du kan fjerte høyt i heisen, så lenge du leverer når det gjelder. Du kan drikke tusen glas med sprit og kjøre hjem i bil. Du kan krasa inn i autovern, legge skuldre.